opp i pera. Det er en lett sykkel og en god sykkel. Pergiosystemet, det er sikkert god bil. Det er XT-utstyr, det er det beste som finnes, meste. Kom igjen! Og så er det en sånn klikkpedaler på. Det er nok en vond sprek. Hvem gjør det? 250. 250 er sagt her. 300. 4. 400. 400 første gang. Andre gang. 450. 500. 500 var det. Der. 500 første. Andre. 300. 500. Det var et godt kjøp, tror jeg.